Dette er video nummer to i temaet geometri i planet. I denne videoen her så skal vi konstruere en 60-graders vinkel. Så det vi skal gå gjennom nå, det er først hva konstruksjonen er for noe. Så skal vi konstruere en 60-graders vinkel. Og deretter så skal vi forklare hvorfor den vinkelen blir 60 grader. Så først, hva er konstruksjon? Når vi blir bedt om å konstruere noe i en matematikkoppgave, så betyr det at vi skal bruke passer. Hvis vi blir bedt om å tegne en vinkel eller en geometrisk figur, så trenger vi ikke å bruke passer. Men så lenge oppgaven ber oss om å konstruere noe, så betyr det at vi skal bruke passer. Så da når vi skal konstruere en 60-graders vinkel, så betyr det at vi skal bruke passer for å lage den vinkelen. Passer og linjal. Så det vi begynner med da, det er å legge linjalen på arket og tegne en grunnlinje. Så markerer vi et toppunkt, som da skal være spissen på den 60-graders vinkelen vi skal konstruere. Så velger vi en passelig avstand mellom beina på passeren og tegner en bue. Så uten å endre avstanden mellom beina på passeren, så flytter vi den og tegner en ny bue som krysser den gamle buen. Der. Deretter tegner vi en strek mellom de to punktene. Sånn. Og da har vi konstruert en 60-graders vinkel. Og så for å forklare hvorfor den vinkelen her blir 60 grader, så kan vi se litt på den figuren som ligger her, som egentlig er en trekant, som går fra toppunktet og til de to punktene som vi har laget. Og da vet vi om den trekanten der, at vi markerte der med passeren og der. Så de to vinkelbeina som går ut fra toppunktet er like lang. Og vi vet også at siden vi nå tegner av den samme avstanden der, så er den avstand mellom de to siste punktene også like lang. Så alle de tre siden her i trekanten vår er like lang. Så da har vi en like side av trekant. Så at alle siden er like lang. Så nå ser vi har markert det med å sette en strek gjennom alle de tre siden. Det betyr at alle de tre siden er like lang. Og siden de tre siden er like lang, så vil det også være sånn at de tre vinklene der er like store. Og vi vet også at vinkelsummen i en trekant er 180 grader. Og da for å finne ut hvor mye en av de vinklene i trekanten er, så kan vi bare dele 180 på 3. Da får vi 60 grader. Så i en like side av trekant så er alle vinklene like store. Det vil si de er 60 grader. Så derfor er den vinkelen der 60 grader.